So what happened to him? We searched for his body for weeks. Finally, we were pulled. He was declared MIA. But why is he hunting ghosts? The Federation got to him first. Whatever they did, if they can turn him, they can turn anyone. And a ghost won't stop until he completes his mission. So, find him before he finds us. Exactly. There's a man in Caracas who knows where he sleeps. Victor Ramos. He heads up R&D for the Fed. Few men get close enough to call a man like Rourke friend. Ramos is one. To find Rourke, we're going back to Caracas, where this all started. Federation Day. Let's go back to Caracas. Så här då. Och så fyrverker det. Ja. Ja, for jeg regner med at det sånn sneaky shit. Masse sånne ting er nødt til å gjøre nå. Så jeg har nok ikke tatt de oppdragene nå. Jeg har nesten ventet på det. Kanskje. Negative ID. Wait till he's facing you. Å ja. Target confirmed. Mission is a go. Ja. Hard copy Scarecrow 62 out. Det er både kult, men også jeg er ikke noe glad i snikoppdrag, så nesten bare se hvordan det her går. Jeg er veldig dårlig på snikoppdrag, og jeg er veldig... Jeg liker det ikke. What the fuck? Zipline, ja. Ok. Poenget ikke det er at jeg er nødt til å gjøre det stealth. At jeg kan prøve det litt først, og så heller... Ja. Jeg satser på det. At jeg kan prøve å holde stealth, og hvis ikke jeg klarer det, så kan vi likevel bare fortsette, liksom. Men det er mest sannsynlig så at hvis ikke du klarer det stealth, så feiler du hele oppdraget, liksom. Vi får se hvordan det går, og hva vi skal gjøre. 3, 2, 1. Damn. Det var ikke så veldig stealth da, men det var ingen som hørte det. Mine secure. Let's move down. Ja, ok. Okay. Guide the table. Take them out. Good. Shift right. Let's take care of the other two. On you, kid. Target's down. We're clear. Move to the next floor. More enemies below. Alright. Hold your fire. Got three at the poker table over here. Left side, one in the kitchen, one on the way. Shift left. Hit the kitchen first. Wait until he's in the kitchen and take them both out. Okay. On you. Got movement in the center. That I cooked up. Oh. Vente på. Går tilbake. Ja, han synes han hørte noe, men... nedover. Eller skal vi bortover? Nei, vi skal ned. Det er jævlig kult, da. Hvor den... utsikt nå. Ok. Åja. Patch in.
kitchen. What? Upload the virus. Oh ja. Her? Der ja. Virus? Koronavirus? Oh ja. Tål inne. Sorry. Ja da, rekker jeg det her da? Shit, han kommer nærmere. Nei, fuck det. Boop. Her blir han nok her da. Ok. Ok, vamonos. Deberíamos preguntarle a Eduardo si va a venir. ¿Estás loco? Está de patrulla ahora mismo. Ah, seguro que se encuentra una forma de librarse de ella. Oh. Tú, amigo, no das más que problemas. ¿Qué? Shit. De glömmer helt annet siste fyren, liksom. Ok. Det er gode venner, eller kollegaer. Wow. To the ropes. Kill the lights. Beautiful. Two on the left balcony. Move down and take them out. Target's down. Nice. Oh, fuck. Fuck! Hell yeah. Hell yeah. Hell yeah. Elevator, seal off his chance to bolt. I've got the main bank in the west wing. Rendezvous in the junction to cut the secondaries. On me. Var faktisk veldig kult det misjonen her så langt. Jeg trodde ikke jeg skulle si det om et snikoppdrag, men det var det. De? Ah, ja. Var ikke det silence av det våpenet jeg hadde der? Jeg ble litt usikker. Og dødselig, de ble jækla irritert til de på radioen. Er vi avslørt? Nei. Satt sikker på det. Ja. Drop dem. Ok. Du går der, ja. Ja. Ikke si at det var så veldig smooth, men... Jeg føler at det er en sånn der PC-greie her. Bare ta et dobbeltsjekk i det for sikkerhets skyld. Er det musikk eller hva faen er det? Og har jeg flashlight forresten? Nei. Hvis det bare var jævla mørkt noen steder her. Ok, nei, jeg tror ikke det er noe PC... PC her. Okay. Take out the TV. TV? No, hit the TV. Take him down. Det er en dritt, vet du. Oi.
bare en... Ja, det var en laptop, men det var ikke riktig. Ikke den heller. Det ble en veldig tynn laptop, eller? Holy shit! Der har vi våpen. Jeg likte for så vidt det våpen her da. AK-12. Jeg vet ikke hvem våpen her som er bra. Egentlig. Den tror jeg har brukt tidligere. Jeg husker ikke hva jeg syns om den da. Jeg tror jeg skal ta Vector. Hva skal vi gjøre? Disable elevators. Fucking shit! Jeg tror ikke han drepte meg, det var jo et under da, men jeg trodde jeg skjøyte den to ganger også. Det gjorde tydeligvis ikke det. Åh, helsike. Åh! Oh. Ow. Holy fuck. Grapple down, for faen, må jeg holde den inne, eller? Endelig sniper. Takk. Åh, faen. Nå snakker vi. Nå er dere fucked. Tre skudd? Fem, ja. Nå vet jeg ikke. Lade den kanskje ikke før jeg begynte å skyte, jeg vet ikke. Nå er dere fucked. Tom har sniper. Prøver den her. Au, au, au! Jeg pusher som faen jeg nå. Jeg tror jeg er Rambo. Oh shit, står helt borte der også, ja. Ammunition. Shit. Så han prøvde å stemme meg etterpå. Not today. Å, han er ikke død da, din... Idiot. Ok.
Ja, skal jeg. Skal vi gjennom her, da, eller? Nei. Oi. Oi. Hva skjer nå? Capture det HVT, hva du sa? Satt han seg fast eller noe sånt nå, eller? Jeg tror ikke vi skal gjennom her. Det skal alltid være en sånn der drit som skjer at vi setter oss fast. Jeg tror det er en greie nå. Hva skjer nå? Han der landet veldig... Ja, Nei, jeg tror vi... Hva slags våpen er AK-12? Hva skjer nå? Har du satt deg fast? Kødder du, eller? Hva skjer? Prøv å gå et annet sted, da, bare for å se om... Jeg regner med at det er borte dit vi skal pushe. Shit, hvorfor må det alltid skje? Oi. Det er en du-trekanten her, da kommer det flere. The fuck? Plutselig kom det flere fiender. Jeg tror du sitter fast. Kanskje jeg burde latt de gått bort den da, bare så de kanskje kunne klart å... Han ble nokka ned i hvert fall. Faen, hva er det for noe drit? Det må seriøst skje i hver eneste campaign. Altid et eller annet som fucker seg opp. Ok, nei, men jeg tror vi er nødt til å... restarte, ja, og så får vi se om vi kommer vårs... forbi det greiene her. Ja, jeg tror jeg må gjøre det. Ok, der vet du. Ja da, det var Keegan som hadde satt seg fast. Nå tok jeg heldigvis load last checkpoint, og da gikk det greit. Han satt seg fast der, når han skulle stått her. Da fikk vi det til. Heldigvis var det rett rundt hjørnet her, så da slapp jeg måtte spille mye om igjen. Han visste at du skulle komme. Hvor er Rourke? Hvor er han? Ingen vet. Hvor er han? You have 5 seconds to deliver coordinates on Rourke. Four. He's not here. Three. His two. Location isn't there in an encrypted file. Well, well, well. If it ain't the Walking Dead. Rourke. I knew you'd follow the breadcrumbs. You tried to kill my father, you piece of shit. Hesh! The sons of Elias Walker. Boy sent to do a man's work. Where are you, Rourke? Where I am doesn't matter. What matters is, a decade ago, you left me to die in this city. And from this night forward, Elias lives with the knowledge he sent his own sons to their death. It was a setup. Let's move! Yeah. Man, this is compromised! I'm testing an aerial exit on the 52nd floor! Shit. Copy 6-2. Prepping emergency PPs to rally point. Ow! Oh, hey! Whoa, whoa, whoa! Skli ut, ja, mens vi... Jeg sitter fast. Jeg sitter fast igjen. Å, fy fader. Ooh.